valgte å bruke 10 dager av ferien I år på reise til Porsanger. Og det har vi ikke angret på. Ja, det helt fantastisk oppe igjen, men hvis den heldig med vær og vind, så det meget bra. Hit. Ja, hvis vi skulle bo I Nord-Norge, så var det her. Laksar det største tettstedet I Porsanger kommune. Det ligger innerst I Porsangerfjorden. Og det var her vi skulle møte kjentmann Roger Danielsen. Han ville gjerne vise oss høringer noe av hva Porsanger kommune har å by på, både I og utenfor sivilisasjonen. Med 10 dager til rådighet så vi frem til et fantastisk opphold I mektige Finnmark. Hva det som får folk til å reise hit sånn på ferie? Det som trekker folk, tror du? Det laksefisking og ørretfiske I fjellet og harfiske og ja, naturen. Så har du jo minnestrokken her som... Folk fra Sverige som kommer med flyet fra Oslo I dag. Fantastisk bra! Så det blir den største festivalen I Finland. Så det jo et trekkfester. Hører på musikk I midnattssol, blant myggen. Værgudene med. Midnattsrockfestivalen en årlig begivenhet I Laksal. Det byr hvert år på kjente artister og et yrende folkeliv. Det absolutt noe man bør få med seg når man først her. Drømmen om middag og vakne stor øret fristet, så vi dro oss etter hvert borti fra festivaler og store folkemasser. Endelig skulle Finnmarksdrømmen realiseres. Finnmark kanskje... En av de vakreste plassene for en ørretfisker å være I juli. Det som litt dårlig her oppå, det at du kan kombinere fiske sammen med midnattsrocken. Og alt det som skjer den uka, den helgen da. 8. juli tror jeg det. Og jeg må si meg meget imponert over, over finmarkinga. Altså gjestefriheten. Måten de festet på, livet de lagde på festivalen. Det var kjempemoro å få lov å være med på det. Jeg ikke sånn superfan av Hellebillis, men det var de som spilte når vi var der, og det var utrolig bra stemning. Altså, mye fine damer, og ja, jeg var rett og slett imponert over den festivalen. Altså. For meg så spiller det egentlig ikke så stor rolle nå, å få sånn kjempestor fisk. Det var rett og slett nydelig og midnatt sol og bare være her altså, det tingen. Det en fantastisk plass altså. Etter en magisk natt kom drittværet, som aldri langt unna på vidda, og vi beleggende var fast I 6 dager. Jeg aner ikke hvor mange ganger jeg ba til væregudene uten at det hjalp neveverdig. Etter 7 dager med joikaballer, griseviser, blaffende lavbo fikk vi nok. Nå måtte vi bare ut, uansett vær. Så vi krøp ut av teltet og la oss det, med håp om å finne vakne fisk mellom stormkastene. Nå har vi funnet en fisk som står bake ved neppe her. Det klikker bra med hva etis. Vi vil anslå fisken 1 kilo pluss, kanskje rundt kilo. Det vanskelig å si. Det skikkelig nordlig å være surt, så det sånn veldig dårlig lys. Oi! Sånn sykker kreftig, så fisk her, da. Kjempe? Utrolig, da.
helt rått. Godt å si, ja. Det var laks eller sjøet gamlingen fikk, var vi usikre på, men det var uansett en flott fisk. Mot slutten av oppholdet kan gode være altså noe både fisk og fiske satte pris på. Fisken ble langt mer aktiv i overflata, og det resulterte fisk på alle mann. Både røye, kronerødt, sjøørret, laks kunne luse på flue her, og da er man akkurat der man vil være, midt i eventyret. Hvor er det alt stå og vata? Ja, du får det. Ja. Hjelpa. Der har han fisk på. De to siste dagene fant vi en godplass som ga noen fantastiske minner. Men vi måtte uansett videre, samtidig som Roger måtte takke for følge. Før han reiste, kom han imidlertid i skalet for å røpe elv, som visst nok skulle holde noen skikkelig øretrugger. Så følg med i neste episode. Selv jeg snør, helvete. Da står en gjeng med store fisker på andre siden av akar. Og de et noe hele tiden. Vi skal finne opp noen fisker som vi fant i går. Øystein fikk en av dem i går. Det går fortsatt i hvert fall to teller. Den ene, den er stor. Treffer på litt klekking, så da har vi muligheten til. Nei, bak den der. Åh, fy faen, han har vært dyr, han. Dette er kødde god, han. Altså, vi har ikke fått de største fiskene som vi har sett. Vi har Nei. Sett mye større fisk, men ja. Vi har ikke fått lurt den enda. Vi har hatt en dag eller to.